Fjerdeplass i Ladies Event ble jo ganske klassisk, S-dame mot S-konge, og det er ikke akkurat nå du har lyst på den? Nei, det er ikke det. Og så sitter vi 25 beb dypt, Small Blonde Racer, og jeg reiser ekstremt mange hender på min nå, så tenkte jeg sånn, ok, jeg er redd å bare jamme all in og plukke opp blindsom, med mindre hun har noe da, og hun har dessverre S-konge som dominerer oss, så vi må ha en 30% der inne der, og det gikk ikke denne gangen, så sånn er det. Sånn er det. Litt kjipt, men vi var jo de to største stekkene der, så det er sånn... jeg vil ikke ha syn der, da. Det skal jeg innrømme, så ja. Du er en spiller som hevder deg mer enn godt nok når det ikke er Ladies Event, men likevel synes du at dette er en prestisjetung turnering for deg å vinne denne kvinneøvelsen? Ja, alt som ender med vent der er prestisjetungt, så... Jeg ville absolutt ta ned og få klokka. Jeg hadde en spot tidligere, så hadde den stått, så kanskje hadde det vært litt annerledes. Men jeg ville sikkert ikke i dag. Vi var heldige i starten, og så var vi litt veldige på finalbordet. Gratulerer med glimrende innsats. Jo, tusen takk.